Kjære landsmøte, Martin, takk for et sterkt budskap og et godt engasjement. Arbeiderpartiet har gjennom flere landsmøter vedtatt sterke mål for å videreutvikle organisasjonen vår. Dette har vi gjort gode tradisjoner for gjennom flere tiår. Kompetanseplan for 2009 sier blant annet at vi skal 10.000 av våre medlemmer skal få tilgang til skolering, og vi har mål om å verve 5.500 nye medlemmer. Som en utålmodig studieleder i Nord-Trøndelag ser jeg at dette krever langsiktighet, tålmodighet, ståpåvilje og mye motivasjon. I en politisk hektisk hverdag i Norges største parti glemmer vi ofte at det som ligger til grunn for alle de politiske arenaer vi opptrer på er organisasjon og organisasjonsbygging. Kjære delegater, jeg tar meg derfor den frihet å utfordre alle dere på følgende. Hvor mye tid bruker dere på organisatorisk arbeid, på lagbygging? Hvor mange medlemmer har dere vervet siden jul? Hvor mange studier har dere vært med og dratt i gang, gjennomført? Her er vi litt av kjernen for det vi skal lykkes med frem imot den 14. september. Våre folk på partikontorene i fylkene er flinke folk, men dette er en jobb vi må stå sammen om hvis vi skal lykkes for å nå våre mål. I Nord-Trøndelag så har vi lagt opp til en offensiv plan på hvordan vi skal skolere og motivere vår organisasjon ute i kommunene og iblant våre medlemmer. Jeg opplever imidlertid at det er en avstand mellom de mål og ambisjoner som settes sentralt, og det vi har mulighet for å oppnå lokalt. Så et hjertesukk, partivenner. Det er fantastisk å ha en utålmodig ledelse på Youngstorget, men det er ute i det ganske land vi skal gjøre jobben. En siste utfordring er økonomi. Her også er det en avstand mellom mål og virkelighet. Vi har motiverte tillitsvalgte som bruker mye av fritiden sin på partiet. Men uansett hva vi gjør, det koster penger. Økonomien i fylkene varierer sterkt, men i Nord-Trøndelag så har økonomien sett begrensning for hva vi kan gjøre for å nå våre mål. Vi skal vinne valget, og for at vi skal vinne valget, så er det motiverte, engasjerte og ikke minst skolerte medlemmer svært viktig. Vi er alle på vei fremover mot nye høyder, både organisatorisk og politisk. Men vi trengs på alle områder. Alle sammen. Takk.